God morgen! Klokka er 10 på 11. Guro har dratt på jobb, for hun skal jobbe litt i dag. Hun skal bare jobbe noen timer, for egentlig så hadde hun fri. Jeg har nettopp sittet og redigert ferdig videoen som skal ut i morgen, som en del av grillsesongen. For den filmet vi sent i går. Så jeg ville bare redigere nå for at vi skal bort i kveld, så da er det greit å ha den klar sånn at vi kan laste den opp. Jeg vet ikke om dere ser det, og jeg beklager om det her blir sånn ekkelt og kvalmt. Men jeg har fått et sår her. Jeg vet ikke om det er at jeg har kloret meg, om det har vært en kvise eller hva det er for noe. Men akkurat under her, som jeg tar her nå, så ligger det en kul. Jeg kjenner den når jeg har den oppå den. Så kjenner jeg kulen, og så kan jeg flytte på den. Og jeg vet ikke om det på en måte er en slags verk. Ting som kommer av det der, eller hva det er for noe. Men jeg synes det er skikkelig ekkelt, og jeg vet ikke, jeg liker det ikke. Jeg vet ikke hva det er, så jeg liker det ikke. Ekkelt! Men nå skal jeg i hvert fall lagre videoen til i morgen. Jeg synes faktisk han ble veldig, veldig bra. Vi begynte med 13 minutter med footage, og så endte den på 4:54, så jeg synes ikke det er så gærent. Så dere kan få et lite sneak peek av hva vi har lagd, for den kommer jo ut samme dagen som dere skal se vloggen. Nom nom nom! Vi står i kø på vei til Oslo. Kø! Og det er liksom kø fra, hva kalte du det? Avkjøringen til Drøbak? Ja. Ja. Det er ikke jeg som har kalt det. Nei, men ja. Så det er kø, vi kjører fremover i hvert fall, i sånn cirka 20, men bortsett fra det så står det veldig stille, og vi er ikke helt sikre på hvorfor. Det må ha skjedd et eller annet, tror jeg. Enten så har det skjedd noe ulykke, eller så har de stengt en av filene litt lenger oppe. Så jeg håper jo på en måte at det er det, og ikke at det har skjedd en ulykke. Ja. Jeg har ikke så veldig lyst til å kjøre forbi det. Og så håper jeg jo det for... At ikke noen er skadet og sånn, selvfølgelig. Nå kjører vi fra Oslo, og jeg håper inderlig at ikke vi skal bruke like lang tid hjem som Guro. Det ble litt langt, ja! Vi kjører forbi porten! Jeg håper inderlig at ikke vi skal bruke like lang vei hjem... som vi brukte til, for den veien. For vi brukte en record-breaking 2,5 timer til Oslo når vi skulle hit i dag. Og det er vilt på en tur som tar kanskje 45 minutter, 50 minutter til normalt. Så ja, kø, folkens. Kø som bare faen. Det er bra Robin ikke var med, sier jeg bare. Han hadde gått ut av bilen og haika med noen som kjørte i andre biler. For å si det sånn, rødt lys. Jeg holdt på å glemme å avslutte vloggen. Guro har gått og lekt seg for en stund siden. Jeg skal gå og legge meg nå. Nå er jeg kjempetrøtt, for å være helt ærlig. Men jeg må redigere vloggen, og da måtte jeg avslutte den først. Så jeg sier tusen takk for i dag, vi ses i morgen, og ha en veldig fin dag og natt. Natta.